Hei og velkommen til en ny episode av Økonomiamatørene, en podcast om økonomi og annet omliggende fjas. I dag skal vi snakke om Spotify og Joe Rogan. Vi skal snakke om Meta, eller Facebook, som truer i gåse, hermetegn, med å trekke seg ut fra Europa. Vi skal innom hva er verdien av OL, og så skal vi se på hva Norge kan leve av etter oljen, ifølge McKinsey-rapport i hvert fall. Mitt navn er Alf Gunnar Andersen, jeg er gründer og dagleder av Horde, som sponsor podcasten. I dag har vi med oss Torstein Meldingen. Hei! Og Jan Tore Kristoffersen. bra intro. Begynte ja. Litt intens, så falt du litt tilbake i litt. Jeg jobber med det for at det skal bli mer og mer. Enda mer intenst. Ok, vi kjører på. Vi begynner med første sak, så Spotify og Joe Rogan. Spotify får jo nå endelig kjenne litt på det som Facebook har kjent på i mange år. Dette med å være ansvarlig for det innholdet da, som blir publisert på plattformen. Og dette er jo hovedsakelig på grunn av Joe Rogan er der. Og dette hadde nødvendigvis ikke vært et problem i seg selv. Men det som er spesielt her er jo at Spotify har gått inn og betalt Joe Rogan 100 millioner for å eksklusivt være på Spotify. De prøver å få flere bein å stå på. Sant? De prøver å levere content annet enn musikk også på plattformen sin. Ja, og i det forsøket så har de et par podcaster, blant annet Joe Rogan. Ja. Jo, men her er de er faktisk veldig store på podcast. Jeg tror de bort mot den største, jeg tror de har sånn 40% markedsandel på podcaster. Men det er jo definitivt at hadde de bare satt at Joe Rogan, du kan fint få lov å publisere her, vi bryr oss ikke, så det er en ting. Men når de her går og sier, Joe Rogan, kom til vår plattform og legg det eksklusivt her, du får ikke lov å legge til andre steder, da måtte påta du deg et mer sånn juridisk ansvar for det innholdet, for da har du liksom, da har du kjøpt dette innholdet på en måte. De eier det, ja. Ja, sant? De er publisent av dette her, og da har du plutselig litt mer sånn andre spørsmål som dukker opp da. Fikk med meg veldig lite av den saken, men jeg fikk med meg at det angivelig samme dag som Meta eller Facebook gikk halvveis til helvete, så falt vel også Spotify 20-25% eller noe sånt, som da var som følge av dette her. Og da var det en artist, Neil Young, ja, som trakk alt contentet sitt. Rett etterpå. Så Neil Young var ute og sa at han trekker all musikken sin fra Spotify, på grunn av at Joe Rogan er der, og ikke bare på grunn av at Joe Rogan er der, for det er mer av uttalelsene som Joe Rogan har kommet med da, og oversakelig her så var det jo da at hans uttalelser om antivaksinering, altså at man ikke burde ta vaksiner da, i hvert fall påstanden. Jeg har ikke hørt av dette. Ja, det var i hvert fall lufting av noen sånne konspiratoriske teorier rundt det da, som han mente var på en måte holdig, så vidt jeg har forstått. Ja, og så har det vært en shitstorm da, i ettertid for Joe Rogan, for da har plutselig dukket opp masse annet da, sant? Nå kommer jo alt ut fra skapet, han har vært i hardt vær for språkbruk, hatt gjester som han er lederen fra Proud Boys. Proud Boys er jo en veldig høyrevent organisasjon. En av disse som Trump heier ja, på? Ja, ja riktig. Da tror jeg husker noe greier. Ja. Og det er noe litt sånn white supremacy over det, men jeg vet ikke om det er offisielt. Det er vel ikke offisielt det, men det blir i hvert fall puttet i samme bås. Og jeg kan ikke nok om det til å si om det er det eller ikke er det, da. Men det er i hvert fall ikke positivt det, å være assosiert med dem. Og så har han hatt et språkbruk i tider sånn, som dukket opp. Og mange sånne klipp som er 10 år gamle, sant, så blir det nå dratt ut av skapet. Og han har jo hatt veldig mange spennende gjester på programmet. Jeg har hørt noen av dem, og han er jo en litt sånn spirituell fyr som ikke er veldig mainstream. Men hvorfor det plutselig akkurat nå kommer til dag, er vel sikkert på bakgrunn av at lyttertallet har vokst, og så nå, dette er rent spekulativt fra min side, men lyttertallet har vokst, og så har han nå fått denne plattformen, Spotify da. Ja, og jeg tror det liksom var en bjørnefelle. Det der at Spotify betalte han dette, og han tok imot dette, for da ble det plutselig en helt annen greie. Ja. Eller om han bare var en fyr som delte sitt innhold da. Men dette er jo noe vi har sett i økende grad de siste årene, sant? At, om man kan stille seg spørsmålet, hvis
disse personene som har hatt på podcasten, som kan ha vært i større og mindre grad kontroversielle, hvorfor er det så gale at han hadde, hva hvis 60 Minutes hadde intervjuet lederen for Proud Boys? Mm. Hvorfor hadde det vært greit, men ikke Joe Rogan? Sant? Der vil jo jeg tenke at det handler litt om spørsmålet som blir stilt, og kanskje samtykke og enigheten i hva som blir formidlet da. Ja. Og samtidig så kjører jo han litt sånn, vi kaller oss økonomiamatørene som en disclaimer, sant? Mm. Men vi kan jo ikke utelukke hjemme oss bak den, så vi må jo passe litt på hva vi sier, at vi ikke gir. Vi gir jo for eksempel aldri direkte investeringsråd. Og det er jo litt sånn samme han hjemme seg bak og sier, ja, men jeg er ikke journalist, og jeg prepper ikke til møtene mine. Jeg bare stiller opp, jeg så snakker med en person, og så stiller jeg interessante spørsmål. Så jeg tar joint og lar det flyte, sant? Ja, sant, og... Han gjør jo det. Ja, og ofte så blir jo det kanskje derfor det er blitt veldig populært, for det er ikke så liksom... Han fikk Elon Musk til å røyke røyke hasj på live-en intervjuet, da tror jeg det gikk liksom veldig opp da. Ja. Men sikkert veldig mange ting som han har gjort så populært. Så dette er jo litt sånn inn i denne her cancel culturen, sant? Kommer han til å bli stengt ut nå fra Spotify? Hva gjør Spotify med dette in the first place? Nå har de faktisk i det stille fjernet noen av de mest kontroversielle. De gikk jo ut for en uke siden og sa at, eller han her lederen, at nå skal de komme med sånn her korona warning. De måtte jo gjøre noe da. Ja, litt sånn så... Twitter og Facebook og sikkert andre plattformer om å gjøre. Men ok, så er det jo fort gjort, for å ta andre siden av det, så er det jo fort gjort at vi har jo sett en tendens til at når du først handler i skuddlinjen på disse tingene her nå, så blir du veldig svartmalt i dag, da vil jeg si til tida. Ja, folk blir veldig sint da, om du mener noe annet, og det er på en måte helt greit når du har en såpass stor plattform, så skal man kanskje tenke seg om flere ganger før man begynner å på en måte snakke om koronakonspirasjoner og sånn, fordi at det har direkte konsekvenser i dag, sant? Mm. Men det er også litt vanskelig å være i en sånn situasjon, det har jeg kjent på mange ganger selv, hvor man liksom skal bli så voldsomt sint på folk som mener noe annet enn det liksom, enn det som formidles av forskere. Altså, det er ikke det spillerommet man skulle ønske, da, til å mene noe annet. Mm. Det blir jo en helt annen episode, på en måte, men det er litt sånn synd at folk blir så sint for det, da. Og så er det jo klart at forskning også har jo sin story, sant, med kjøtt og kjøttprodusenter som betaler og støtter disse her forskjellige kreftforeningene for å lage forskning som sier at nei, dette er sunt og... Ja, biasforskning, da. Ja, sant? Ja da, jo da, klart det. Men det er jo, ja. Mm. Nei, så det synes vi er i hvert fall interessant å se. Hvor skal de fremover da? Har du noen tanker om det? Spotify? Ja. Jeg tror de angrer litt på det. På en side så får de jo sikkert Joe Rogan får kanskje veldig mye flere lyttere akkurat nå, da, på grunn av at han er så voldsomt i vind nå. Ja, jeg tror ikke de tenkte over konsekvensene av den kommersielle tilknytningen og hva ansvar de fikk da. Så jeg tror de ble litt overrasket over det. Og så får vi se. Jeg tror han har en avtale som går over flere år, så får vi se om den holder ut eller om de settler, eller hva de gjør. For han er jo en frifugl. Jeg tror ikke han lar seg putte lokk på. Nei, og så er det mange som tilsier at jeg tror jo ikke han er... Ok, akkurat med covid er jo en ting, men han har jo vært beskyldt for å bruke N-ordet og sånt, og når han er på gjester som han er sjefen i Proud Boys, så blir du liksom stemplet som at du er rasist da. Ja, men så, han har jo hatt sikkert hundrevis av... afroamerikanere da, om det er mulig. Altså, du kan veldig enkelt forme en sånn story da, men det virker spesielt om han skulle være det. Han var jo en veldig vokal støtter til Bernie Sanders, for eksempel, sant? Mm. Og ikke Trump, sant? Så look to Scandinavia. Altså, det som var Bernie Sanders sitt slogan.
Det var jo nok det, vet sikkert du mer enn meg. Men han støttet jo liksom ikke da høyrekandidaten, sant? Hva var liksom hva for poenget mitt da? Mm. At han har gjort mye som tilsier at han ikke er på høyre. Ja, for da tenker du at høyresiden er mer rasistisk. Definitivt. Er det sånn det blir lagt frem i dag, ikke sant? Og særlig, jeg tror det er i større grad i USA enn i Norge da. Altså det er sikkert noen som er uenige i det også. Men jeg tror også nå er vi ute på ytterkantene her da. Ja. Ja. Så jeg tror vi lar den ligge. Så går vi videre til noe helt annet. Det er jo at Meta her lanserte en ny kvartalsrapport. Altså Meta er jo da Facebook og Instagram. Hvor de sa at det ville ikke være mulig for Facebook og Instagram å levere sine tjenester til Europa med det regelverket som er i dag, hvis det ikke skjer endringer. Tjenester? Ja, å være tilgjengelig for det europeiske markedet. At Facebook skal legges ned i Europa? Ja, Facebook og Instagram. Men så har de faktisk her i går eller i forgårs. Tomme trusler, tror jeg. Eller? Jo, men de har gått ut allerede og sagt at nei, det var ikke det vi ventet. Ja, ok. Ja, riktig. Det var nyhet for meg, det du sa nå da. Ja, nei, for alle hanger seg veldig opp i det, sant? Og det okay. Ble jo en kjempenyhetssak, at de liksom truet med det. Og så er jo allerede Meta i hardt vær. Og det de har sagt... Men om det skulle skje, så får man vite, og jeg har noen bilder fra 2009 på Facebook, så jeg da gjerne skulle kopiert over. Bjørnøya. Jeg tror du får god tid på deg. Ok, ja. Mm. Nei, det de sikter til er at det jobbes jo med en avtale mellom USA og EU om deling av data. Da. For de som ikke vet det, sant, så har jo alle har hørt om GDPR, og så har du noe sett av... GDPR er jo egentlig at det er du som eier din data, og du har liksom en viss råderett over den, eller full råderett over den egentlig. Og så er det en utfordring da at amerikanske selskaper som opererer i EU, de sender jo som regel data tilbake til USA. Og USA, der har da den amerikanske regjeringen en lov som sier at de kan komme til virksomhets selskap og si vi vil se på dataen deres. Og det faller jo ikke i god jord med den EU-lovgivningen som er satt da. Ikke lov. Nei, sant? Og du kan jo tenke deg om det var liksom, om det var Kina som stod på andre siden, sant? Da er det klart at alle sagt at nei, faen alle, det skal ikke skje. Mm. Men USA er jo liksom, de er the good guys, så derfor bryr ikke folk seg så mye om det. Men så er det noen aktivister som bryr seg NATO, veldig mye om det. Har det noe med å gjøre? Hæ? Del av NATO, eller? Er det? Ja, de er jo det, men ja. om det liksom, har det noe... Ja, hvem vet, samme der. Ja. Jeg tror det er litt sånn, EU ser på at mange amerikanske selskaper har fått et ekstremt sterkt fothold i Europa. Mm. Vi har ikke klart å bygge de store teknologiselskapene her selv. Så det er litt GDPR, og så er det sikkert litt å prøve å gjøre litt plass til europeiske selskaper. Og ikke, sånn, for klart at, så du tror det er noe det er bakenforliggende motivasjoner? Jeg tror det er noe politisk idé, ja. For det er klart at det jobber som sagt med en avtale med EU og USA, og der det vil gi det vei, men det er klart at dette er et godt sånn påskynd på å prøve å få opp noen europeiske selskaper, og for eksempel i dag så er jo alle nye bedrifter er jo avhengig av skytjenester. Altså det er veldig få som har server i kjelleren, det ligger oppe i skyen, som alle sikkert har hørt om. Og hvem som leverer de tjenester nå? Jo, det er Amazon, og det er Microsoft hovedsakelig, og det er Google. Det er de tre store, sant? Alle tre amerikanske. Så, ja, jo, så, nei, altså, jeg er helt, eller jeg vet ikke om jeg er enig eller ei da, men det er i hvert fall, i så fall er det litt smart da å si at på en måte, at dere skal ha innsikt i private folks data, det er vi uenige i. La oss si det til USA, slik at vi kan bruke den tiden på å bygge opp industri i Europa. Ja, og så skaper jo da en frykt i Europa, sånn at selskapet da i Europa ser seg rundt, ok, men hvem i Europa kan levere dette? Ja, det er jo en runde vi har hatt noen ganger her på huset. Vi jobber med i Horde også, ja, sant, og bruker mye tid på hvordan påvirker denne Scrams 2 oss, og sannheten er jo også at akkurat nå er det litt sånn eufori å tenke at den skal håndheves, for da slår vi i prinsippet av internett, og det tror jeg ingen ønsker. Og hva med gaming da, altså masse Blizzard og alle disse her spillproduksene, Microsoft, eller er jo Call of Duty, sant? Så, tror du det er flere som hadde blitt lei seg for å miste gaming enn sosiale medier?
Jeg tror det er forskjellig. Ja, det spørs, sosiale medier er jo et veldig vidt begrep. Altså, tenker du kun på Facebook, eller tenker du på alle sosiale medier, og liksom Discord og disse kanalene? Discord? Jeg glemmer det. Nei, men sosiale medier. Det er altså Snapchat, Facebook, Instabook, eller Instagram. Instabook. Nei, jeg kan Instagram. Nei, men det er jo veldig interessant. For det har jo vært sånn, når denne nyheten om at Facebook skulle trekke seg ut, så var jo liksom storyen var at kidsa, ungdommen, sa, bryr seg ikke. Jeg bare trekk dere ut, dere. Mens jeg tror det blir veldig mange skuffende tanter og bestemødre. Ja, det var akkurat det jeg satt og tenkte på. Min far har en onkel i USA som er veldig opptatt av å formidle at Joe Biden egentlig er en alien. Og det tror jeg han bruker mye tid på og har et stort behov for å formidle. Mm. Hans daglige livskvalitet hadde nok gått ned om Facebook. Ja, men han onkel bor jo i USA. Så Facebook forsvinner ikke der? Eller tenker du det? Jeg tenkte generelt. Generelt. Du sa slå internett. Jeg tror jo at det er, altså jeg tror sosiale medier har mye positivt med seg, for det har jo skapt en arena hvor om du er en kunstner da, musiker eller bilder eller hva det måtte være, så har du cirka særlig musikk da, men også podcast og hva det måtte være, har du mulighet til å spre dette her over hele verden. Kontra før, så var det jo store selskaper som stod for den publiseringen, sant? Og, så det har jo liksom demokratisert tilgangen på å bli kjendis, da, holdt jeg på å si. Eller i hvert fall, til dels. Ja, altså, si det sånn da. Før var det jo sånn at det var disse musikklabelene, sant? Plattselskapene, som gikk rundt og hadde all makten, og du var heldig hvis du ble plukket opp, sant? Nå kan jo hvem som helst publisere noe og legge det på SoundCloud, og så blir det en viral hit, og så kommer plattselskapet nå og banker på døren. Ja, jo da, jeg skjønner. Altså, det blir bedre, men jeg tror fortsatt at det er disse store selskapene som ofte genererer artistene. De sier, her er det et hull i markedet. Denne personen er close enough. Putt den inn. Skap rammeverk rundt den. Få hun til å blomstre. Se på Disney Channel, for eksempel. De gjør jo dette her, sant? Jo, men Disney er jo et litt annet vesen. Det er noen artister som har kommet opp på SoundCloud som jeg tror du ikke ville hørt om hvis det ikke hadde vært på SoundCloud, for eksempel. Når vi drev med Idol, var ikke dette en slags demokrati? Altså, her skal alle få en scene. Jo, men det blir liksom ikke det samme å komme der og synge i 30 sekunder. Og det å kunne faktisk ha utstyr til å spille inn en sang hjemme og jobbe med den i måneden, og så legge den ut, og så se hvordan verden tar imot den. Ja, nei da, nei. Det er klart at, og ikke minst bedrifter, sant? Mm. Hvordan skulle du konkurrere med store bedrifter, i hvert fall særlig internasjonalt? Jo, nei, altså, jeg er enig i at dette er positivt. Jeg bare sier, jeg tror ikke det er liksom en fullstendig demokratisering. Jeg tror veldig mange av de artistene vi kjenner til, på en måte, er også skapt av selskaper og penger, da. Ja, definitivt. Mm. Det er, men jeg tror også at... Alle bortsett fra Justin Bieber. Kommer ikke han frem sånn, fra intet? Jo, det er mange som har gjort det. Jeg har ikke noe statistikk på det der, eller noe sånt, men jeg er i hvert fall... Flere enn Justin Bieber. Det er flere enn Justin Bieber, som har blitt kjent. Kurt Nielsen vant jo, altså han kom jo den veien. Ja. Men, det var det. Facebook sier neste i hvert fall at... Tema, ja. Facebook sier i hvert fall at de ikke skal trekke seg ut av Europa. Det er nok mange selskaper som ser på dette med skremsto, vi er inkludert, og det blir spennende å følge med hvordan det der faktisk går fremover. Og da skal vi videre til noe som absolutt ingen bryr seg om. Vinter-OL! Jeg elsker vinter-OL. Gjør du det? Ja, jeg synes det er det mest spennende sporting-eventet som finnes. Jeg mener det helt seriøst, og... Jeg har forsovet meg to dager på jobb denne uken. For jeg sitter og prøver å få med meg noen av de aktivitetene jeg synes er gøy. Jeg synes det er kjempegøy. Jeg har prøvd et par ganger på jobb også å ha oppestream og se på det. Men det går ikke, for det er så mye som skjer at det blir så hakket og tullet. Og jeg synes det er kjempenedtur at dette her skjer på natten. Ja. Jeg er veldig glad i OL. Det er jo kanskje litt sånn interessant det du sier der. For altså, alle har jo vokst opp med OL på TV. Ja. Men hjemme hos meg så ser vi jo ikke på linjært TV lenger.
Og det er ikke sånn at jeg ikke bryr meg, eller jo, det er egentlig det. Du må på en måte gjøre det med, du kan ikke ta, sjekke ut OL neste måned, liksom. Det er jo når det skjer. Ja, sant, ja. Men når du gikk på linær TV, og du var, NRK bare stod og surret der, da ble du liksom dratt litt mot iblant da. Mm. Nå er det sånn at jeg klarer ikke å få det med meg, og så er det jo også at, er OL det en gang var? Altså, langrenn nå er jo, har jo alltid vært litt sånn her nissesport vi driver med her oppe i, og vi tror det er kjempestort. Tar du nisse eller nisje? Nisse, egentlig. Å, ja. Ja. Nei, men jeg tror at hele verden bryr seg, og jeg kjenner at jeg liksom blir litt lei meg på vegne av Afrika, så jeg ikke får til helt det de ønsker, da. Det de kollektivt står og ja, de har et par stykker her og der. Ok. Men ja da, det er helt klart ikke fullt så mange som bryr seg om vinter-OL. Men til gjengjeld er det noen som bryr seg ekstremt. Og jeg tok meg selv natt til lørdag eller natt til søndag og sendte hånemailer til mine tidligere kanadiske kolleger. Og de sendte tilbake sånn, hva snakker du om? De hadde ikke fått med seg at OL hadde begynt da. Men, det tror jeg er et veldig sånn mer presis bilde på kanskje hvordan verden ser det da. At vi er veldig opptatt av det her i Norden. Og så skal ikke vi egentlig snakke så veldig mye om OL i dag. Vi skal snakke om verdien rundt OL. Okay. Altså, men kan jeg si en ting til som jeg fikk med meg angående OL? For nå er Kina ligger an til å ta sitt beste vinter-OL nå. Og dette her jeg lærte nylig, jeg husker ikke hvor jeg lærte det en gang, men det var en del av avtalen når Kina igjen åpnet opp for norsk laks, var at Norge skulle lære dem å stå på ski til OL. Kødd er det? Det er ikke kødd, det er helt sant. Så det er ikke bare Norge som bryr seg. Men Kina er jo et sånt, ja, det er jo et land som liker å være, prestere da, der de skal være med, sant? Men det er jo litt sånn interessant å se da, at, kan jeg si at Norge er for lite til å ha OL nå, sant? Så hvor har det vært de siste gangene? Ja, nå er det i Kina. Ja, det er i korrupte land da. Ja. Det er land som ikke bryr seg om pengesekken, sant? Det var jo ikke det at Norge ikke vant sist. Norge takket jo nei midt i søknadsprosessen. Ja. Så at kostnaden på dette her er så høy, og det begynner å bli så tullete. Skulle jo ha ny, det var sikkert 1000 krav da, men et av de var at man skulle ha nytt spor fra Gardermoen og inn til Oslo, altså nytt bilspor, som da kun skulle brukes i denne olympiske komiteen, sant? Og det er sånn, det er vanskelig å forsvare sånne idiotregler. Men i Kina så er det bare... Ja, ny motorvei, ny by. Ja, for det er jo det, de har jo faktisk bygget en by, rundt der, sånn, som egentlig er en fake by egentlig i dag, men godt vet, det blir en by i ettertid da. Og det er jo litt sånn spesielt, sant? For Kina har jo veldig mye mindre gode ting rundt seg også, sant? Med menneskerettigheter som kanskje ikke er helt på greip. Mm. Og sant, og det er jo ikke første land som har vært sånn. Sist gang var det jo Sør-Korea, gjerne ikke så gale, men så var det jo Russland i Sochi, sant, som også var veldig sånn kontroversielt. Så det er jo litt sånn spesielt da. Så du kommer liksom ikke innom å diskutere disse tingene utenom snakk om menneskerett. I VM nå så er det Katar, sant? Det eneste du ser er jo menneskerettigheter. Og dette her er jo no, kanskje så veldig mye om det da, men jeg tror det er veldig mye disse, hva er det, OL-pampene de kaller sin skyld, fordi at man stiller så økende grad av liksom høye krav til gjennomføringen av dette her, og deres egne privilegier i det, at i land som Norge, Sverige, Danmark og så videre, så blir det veldig vanskelig å stå til ansvar for prislappen på det, ikke sant? Mm. Så da er det, og det var jo noe som jeg i hvert fall opplevde at verden synes var litt interessant, at på en måte, du kan si Morgedal, Telemark, og egentlig da i litt større skop Norge, er jo på en måte skiens krybbe, sant? Mm. At de da takket nei til å være med videre i prosessen om OL-søknad. Ja. Nei, det er ganske sykt. Men verdien, spurte du om? Ja, men det er jo det, egentlig dette jeg ville frem til, sant? Ja. Altså, hvorfor er det ikke sånn at det er i hvorfor er det disse landene som har det? Og verdien vil jo jeg også si i stor grad henger sammen med hvor interessant underholdning er dette.
Sånn, for det er jo det som er, noen land kan kanskje se på som et slags æresmerke og hatt det, men det er klart, hvis ingen ser på det, så er det jo ikke interessant. Og det som var veldig interessant, det er jo at seertallet nå på, dette var tilfeldigvis åpningsseremonien nå da, den var jo fra ned 43% fra sist OL, som var i Sør-Korea. Ja, men det er jo fordi at alle landene som virkelig er interessert i dette, ligger jo og sover. Men gjorde ikke det når du var i Pyeongchang også da? Hæ? Gjorde ikke det når du var i Sør-Korea også? Ja, det kan jo, men det er jo et poeng du har der. Ja, men hvis du ser faktisk på de som ser på, da tar man gjerne utgangspunkt i åpningsseremonien da, så er det jo fra OL i Vancouver i 2010, så har det vært en ganske bratt nedadgående kurve. Og ganske, I seertall? Ja, på åpningsseremonien. Og ganske ekstremt nå i... Fra sist da, så var jeg i Sør-Korea til Beijing. Det er jo fordi at de som er interessert, de dør, mens de som vokser opp nå, de sitter og ser på livestreaming av Call of Duty eller noe sånt. Ja. Og det var mitt andre poeng. Var det det? Ja, for hvis du ser på e-sport, så går jo den kurven andre veien. Ja, det er viktig. Så jeg er i den døende kategorien, også her. Ja, men jeg tror jo det er flere ting, sant? En ting er jo det... Har vi flere mokkabønner? En ting er jo liksom selve interessen for det også, men så tror jeg det også en del er det at folk ser mindre på linjær TV, så gjør at du tilfeldigvis ser mindre på det. Jeg går ikke og søker det opp, før vi gikk på NRK, og jeg kom over det, eller slo på TV, og det gikk der, så var det sånn, ja, ok, da ser jeg jo på dette da. Jeg går ikke inn for å lete etter... Er det ingen grener som du tenker at det der gleder meg til? Nei, jeg har ikke tid da. Mener du det? Nei. Når Norge sitter utenfor i bobsled, mener du da at du ikke sitter banket for det? Nei, Norge suger i bob da. Jeg har fått med meg han der som vant sølv nå på slalom eller utenfor. Hva faen det var, sant? Er det sant, ja? Det er ikke 5 miler heller. Nei, jo, var det der vi gjorde bra eller dårlig? Har du hørt om Klebo? Ja, ja, ja. Ok. Ja, han kom jo ikke på 40. Nå følte jeg at stole flyttet seg her. Kommer han på 40 plass her da? Han vant jo sprinten i går litt mye her. Ja, men han kom jo langt bak her. For noen år siden? Nei, tidligere en annen gren her nå. Han hvilte seg. Klager de på skiene, sånn, for det er jo aldri vår feil. Det er alltid de jævla smørerne. Ja. Så jeg kan det. Ja, jeg hører dette, ja. Neida, det er nok en... Hvis jeg først... kommer over det. Jeg husker i min tidligere jobb så hadde vi noen skjermer inn på kontoret og de gikk der. Så er det klart at da blir du litt sånn engasjert for du får det inn da. Men jeg er nok flinkere til å følge med på fotball-VM og EM enn vinter-OL. Ja. Jeg kan ikke alle grene der og så liker, er det skibytte og så er det... Jeg er mest interessert i ting vi er flinke da. Det er sånn at jeg gidder ikke å se på Brann hvis de ikke er blant topp tre. Hvis de ikke leverer produkter, så får ikke de min tjeneste. Si. Nei, det er veldig godt poeng, det. Men det er jo sånn at vi er jo... Klart vi er medgangssupporter. Hvem faen bryr seg om sjakk, egentlig? Sånn, det hadde ikke vært for Magnus Carlsen. Hadde det gått på NRK her i podden? I Norge spilte jo vi Ludo frem til Carlsen. Begynte å bli flinke i sjakk. Nei, men det er jo klart det, sant? Og så andre ting som vi er dårlige, sant? Om det er bordtennis, bryr vi ikke oss om, sant? Men det er jo en kjempesport, sant? Nedi der, sant? Ja. Sverige hadde en dyktig aktør på 80-tallet, og de rir vel fortsatt litt på den bilden, sant? Ja. Nei, så det synes jeg i hvert fall var veldig interessant da, at hva er verdien av OL i dag, og hvorfor er det disse... Har vi noen tall av hva verdien er? Hva får vi liksom i kroner de neste 20 årene over at liksom, det blir litt mer kjent som turistmål? Jeg tror kanskje det er litt av greien, at i Kina så har de råd til å bygge en sånn by, og de kan populere den i ettertid, og de kan gjøre noe ut av det. Her i Norge så hadde vi bygd litt sånne unødvendige motorveier og kanskje måtte bygge, så bare hadde vært sånn stått og forfalt i ettertid da. Og så tror jeg det også det kanskje er litt sånn politisk, sånn som når Russland hadde det. Det var litt sånn sikkert litt sånn for å vise at vi er med og andre ting. Ja, det er godt mulig at jeg blander ting nå da. Men jeg mener å huske at han Hagen fra den her krimsaken, ja. At han gjorde noen gode dealer under OL i 94.
har ikke peiling på. Nei. Nei, det kan godt være det, for jeg bare, ja. Men det drar jo i gang en aktivitet da. Ja, poenget mitt var i hvert fall at verdien av OL, hvis du går ut fra seertall, den er jo tydeligvis nedadgående. Nå er nok riktig, den statistikken her er nok amerikanske seere, for skal være helt nøyaktig da. Så. Ok. Ok, for jeg følte på meg at vi er en voksne skare i Norge som sitter og interesserer oss for det. Nei, det tviler jeg på. Men poenget mitt var i hvert fall at droppet i seere fra sist til i år er tre ganger Norges befolkning. Sant? Så hva betyr det? Ja, men amerikaner om det er 150,000 i Norge. Sant? De er jo også bare interessert i det de er flinke på. Alle er jo interessert i det de er flinke på. Men poenget mitt var i hvert fall at hvis, generelt sett så virker det at seertallet går ned, men prisen for å ha OL går veldig opp, og så havner det da i litt sånn gruppe til land, og kanskje det er litt samme innenfor VM eller fotball, jeg vet ikke. Ja. Der tror jeg får så mye penger. Fotball tror jeg får så folk er interessert i, og det er litt mer globalt da. Jeg tror det virker som det er andre faktorer som spiller inn enn hvilke land som ville vært den beste verden for liksom selve sporten da. Ja, og vi, det er klart, vi har jo ødelagt masse, altså langrenn, det er jo ikke, ingen som er interessert i langrenn, for det, vi har jo vunnet alt. Hva er det du snakker om? Vi har noen svensker, og kanskje en franskmann i ny og ned, sant? Og, så det er klart at da er det ingen som gidder å bry seg om det. Så dette har vært en problemstilling, at vi faktisk er for gode. Og ser du sånn mest vinterolympikere, så jeg tror jeg det tre på topp er liksom nordmenn. Marit Bjørgen tror jeg faktisk ligger på toppen. Mm. Så du tenker vi burde gjøre litt sånn motsatt doping? At vi rett og slett et par ganger putter litt sånn der skosmør i under skiene for å liksom slippe for, til? Ja, for å få opp liksom akkurat sånn som... Nasjon for nasjon. Hvis du noen gang har lekt med en unge, og du bare gruser han i alt, sånn, så går jo han fra lekeplassen. Sånn, la han vinne litt, sant? Rett på psykologikontoret. La han vinne litt, sant? Kom inn i gamet, så! Ja. Så at amerikanere tror sånn der, å faen, nå er vi gode, så, da setter du en støte. Ja, riktig for å dra de ned igjen der de hører hjemme. Der de hører hjemme. Barn er jo dum, kjenner det. Og så var det jo gøy å se liksom, denne grafen i hvert fall mot e-sport audience, altså hvor mange som ser på e-sport, og hvordan det vokser. Så det var, det er ikke bare, det er både entusiaster, og de occasional viewers vokser også. Altså, ja, i e-sport. Ja. Så det er alt jeg hadde research. Men det kan jo også handle litt om at når de får større fast seerskare, så vil det også representeres flere steder, som gjør at occasional viewers... Ja, og så er det nok så blir gutter som blir 14, 15, 16 år hvert år, og da plutselig får en interesse for det. Men når de da vipper 3, 4 og 30, så ligger de der på is og skrur på OL. Men ok, jeg sa jo den ene. Hvem er de tre mest vinne vinterolympierne? Ja, i Norge? I verden? Ja, det er vel kanskje det samme. Ja, så du er jo derlig. Har du foran deg? Nei, jeg vet de tre også. Jeg skal ha rekkefølge nå. Ja, jeg tror Dali var mest, jeg. Han var sikkert mest. Ja, ok, så det at Northug passerte. Nei, du tenker, ja, kvinner også selvfølgelig. Kvinner også. Ja, da har jo vi, hun er Bjørgen. Dronninga, ja. Så har du Dali. Nei, har du... Jeg tror det er en imellom der. Northug? Nei. Åja, det er Therese Johaug? Nei. Nei! Bjørndal? Ole, jeg skulle til å si Bjørndal. Han konkurrerte det, for meg var 60, holdt jeg på å si. Nei, ja, han var 44 år og vant. Han var over 40 i forrige. Da vant han, det var ikke felles start da. Men da vant han skiskyting. Det må jo ha vært Sochi. Det var Sochi, ja. Og så søkte han om å få være med på dette igjen. Men han ble ikke tatt ut. Søkte han? Ja, for han ga jo seg på grunn av hjertet og noen greier og at det ble for mye, sant? Nei, ja, unnskyld, det er jeg som roter det. Sochi, det var jo, var ikke det forrige da? Nei, det var Pyeongchang det forrige, og så var Sochi før der igjen. Nei, det er jeg som roter. Ja, det var da han søkte om å få være med. Ja. Men greit, det var det. Da skal jeg sette over til deg, for du også hadde et interessant segment du ville ta fram i dag. Ja, eller, ja, vi har det er da utlyst oppdrag som McKinsey har vunnet om å fortelle hva vi skal leve av etter oljen.
Dette her har jeg da tatt utgangspunkt i at, at oljen skal erstattes innen 2030, som er 8 år, som i mitt hode virker helt sånn irriterende urealistisk, at vi skal snu liksom hele, hele den norske økonomien fra olje til andre aktiviteter når vi ikke klarer å bygge en bro før i 2035. Sant? Det kom jo også frem Bjørnarfjordbroen, ja. Men i hvert fall, de har 10 forslag til ting vi skal drive med. Disse 10, hvis vi klarer å på en måte mer eller mindre vinne innenfor disse 10 kategoriene av inntekt, så vil vi da kunne dekke innen 2030 70% av inntekten som oljen i dag gir oss. Mm. Men mener du at da skal det være null oljeinntekter? Da har man tatt utgangspunkt i at i 2030 skal dette være borte. Ja, men for det er jo og her er sikkert noen som kan svare bedre meg, men det er jo også, selv om du stopper med oljen, så er jo det et voldsomt opprydningsarbeid, og sånn, brønner skal plugges og sånt, og det er jo også arbeid, men det blir jo sikkert bare kostnad for den norske staten. Ja, ja. Jeg hadde aldri tenkt på det du sa nå, men det er en av de da. De kjenner jo folk som jobber i infoljen, det er liksom deres argument at selv om de sier vi skal vekk fra olje, så er det 40 år med oppdrag å rydde opp liksom. Unnskyld, jeg tenkte feil, men ja, det vil jo bli sånn subsidieaktivitet da, innenfor oljesektoren, selv om olje ikke utvinnes. Men går du da inn i en periode hvor liksom, ok, inntekten faller, og kostnaden faktisk øker, fordi vi må betale for å rydde opp dette her. Nei, det... Det vil jo øke liksom differansen fra å liksom ta igjen inntekten ytterligere. Det er ikke bare at inntekten forsvinner, men kostnaden... Jeg skjønner tanken, og som med det meste jeg presenterer i dette programmet, så er det overskriftene jeg leser. Kanskje det er noen oljefolk der ute som kan svare på det. Ja, nei, men det er veldig spennende. Jeg tipper og håper at vi ikke har betalt for en så grundig analyse. Okay. Men i hvert fall, så kan jeg nevne de ti. Altså, veldig grovt så er tanken da at innen 2030 opphører oljeinntekter. Og du nyanserer det bra med det du sier, men det har jeg altså ikke tatt høyde for om jeg er. Og fra 2030, eller fra i dag, eller i morgen, og frem til 2030, skal vi utvikle alle disse aktivitetene. For å nå 70% av inntekten? Ja. Skal vi utvikle, skal vi være best? Nei, det er utvikle, være en del av. Ok. Og det ene er da hydrogen, utvinning av hydrogen, det driver vi allerede med, men da på en måte eskalere opp da. Er det et marked? Jeg føler mange snakker om det. Jeg har aldri sett en hydrogenbil. Jeg har sikkert gjort det, men jeg har ikke visst at det var en hydrogenbil. Vi har jo hydrogenstasjon ute på Sandsli. En? Ja, en stasjon, ja. Hvordan kan du installere en hydrogenstasjon hjemme? Ja, gjør ikke du det når strømmen går og du må fyre opp joikabål og alt det på en sted? Jeg vet ikke. Ikke den slags hydrogenstasjon, det er jo en primus. Ok, det er det som er... Ja, kanskje. Jeg vet ikke hvordan hydrogenteknologien fungerer. Så. Nei, ikke jeg heller. Men neste er mer interessant, for den kan jeg noe mer om. Ikke still med sånne spørsmål. Havvind. Havvind? Ja, ferdig. Neste. Ja, nei, det er der... Der kan vi montere 5000 havvindmøller, og så gjør det kanskje 1% av... ja, akkurat den gikk jeg litt dybden på da, og det de mener er at vi har en så stor kystlinje og så mye potensial til å få store felt på plass, så at vi kan bli en driver av teknologi bak dette, da, som igjen vil generere inntekt, men det krever jo først penger og investeringer. Da. Ja, men kan Øystein skal ut og pilke torsken, og så bare liksom navigere igjen? Og der igjen har det vært noen rapporter som viser at liksom... Kan du få de langt nok ut til at vi ikke bryr oss? Ja, ja, ja. Ja, du kan få de langt ut på der. Ja. Det fikk meg til å tenke på noe annet. Da har de rundt plattformene, da, for da har du gjerne allerede nok kabler til land og... Ja. Det er sant, synergieffekter. Men du blir i Horde, Alf. Du stikker ikke til mitt prosjekt. Ja, men jeg tror faktisk, for det var Elon Musk som mente det, at for at solenergi da skulle liksom ta, for det krever jo veldig mye plass. Okay. Så mente han, plasser de rundt
nuclear plants, for det er ingen som vil bo der uansett. Nei. Og du har allerede et strømnett koblet opp der. Ja. Ja. Så det var et... Så jeg tror dette her var nok en kombinasjon av generering av energi, som vi gjør allerede. Vi sender jo masse flott havkraft, eller vannkraft nedover til Europa nå. Mm. Men også teknologien i utvinnelsesmekanismen. Bølgekraft, er det bare det ute? Det var jo noe som vi satt om på nytt. Driver ikke med bølgekraft. Det er ikke så mye bølger rundt om. Nei, ja, jeg, men det er mindre ferdig enn det jeg hadde inntrykk av når jeg kikket litt på det for et par år siden. Okay. Men det er en fin tanke da, men ja. Det er kanskje feil her også. Hva hvis du tar... masse fisk altså i merene, og så fester du sånne ergometre på de. Ja. Så lager du mat, og de svømmer rundt. Ja, du må få de til å svømme i samme retning da. Nei, for de hver har hver sin sånn ergometersak. Jeg tror vi er inne på noe stort. En liten sånn her propell på toppen, så de svømmer, ja. Så lader du opp et batteri, så tar du opp, og så tar du ut batteriet, og så... Ja, for det er neste kategori, batterier. Ja! Og jeg lurer på om det var det de sa da. Jeg har små tau på fisk. For vi kommer virkelig til å ta igjen Tesla på batteriteknologi. Ja, jeg er bare litt nysgjerrig på den, men jeg vet ikke om vi kunne jo liksom kolonialisert, nå kjenner jeg vinslår. Kongo igjen, da, men nå er jo de liksom de fri, men de får ikke det helt til. Der er jo det masse silisium og snadder. Jeg vil ta kontroll på råvarene. Ja. Well played. De har jo mistet såpass mye allerede, at hva jeg gjør litt til. Karbofangst og lagring, det var det jeg trodde du var litt inn på helt i starten. Åja, nei, det... Men der er jo vi verdensledende, og det er jo teknologi man på. Verdensledende i noe som... ikke tjener noe som helst. Det koster veldig mye å gjøre. Ja, men det kan jo bli et marked for det. I en fremtid hvor på en måte utslipp vil koste mer og mer da, så er jo dette her absolutt interessant. Hvordan gjør jeg dette effektivt? Hmm. Men hvor mange prosent av disse 70% de mener akkurat det skal være, det vet jeg ikke. Men jeg har aldri sett karbonfangst i... Jeg skjønner konseptet at du suger karbon ut av luften. Hvordan står det noen sånne store støvsugere og bare suger? Ja, nei, dette er jo når steder hvor man produserer høy grad av karbon. For eksempel på oljefeltene, så drar du det bare rett ned igjen i bakken. Ja. Okay, så blir det der. Så du produserer karbon, og så setter du da en sugemekanisme på toppen der det kommer ut, og så putter du ned i jorden igjen? Ja. Altså, du trekker... Det høres ikke så avansert i. Hvorfor bruker vi så mye penger på... Er ikke det... Nei, det er klart ting som virker enkelt er jo ofte enkelt. Det er helt artefaktene, det er ikke... Problem løst. Ja, nei, det kan være at det ikke er superkomplisert, men det har i hvert fall vært utrolig litt motivasjon til å gjøre det. Du har et stort hull i bakken da. Ja, men det får jo du etter hvert som du tømmer for olje. Okay. Så det, ja. Neste er grønn maritim næring. Grønn maritim næring. Så da kan jo man... Hvem maritim næring er det? Er det algeproduksjon man tenker på, kanskje? Ja, eller er det oppdrett, eller er det shipping? Nei, for oppdrett er sin egen, eller havbruk. Ja. Grønn maritim næring. Er det maritim? Må være shipping og den type ting? Eller? Ja, og vi er jo flinke på shipping, men utifra liksom en posisjon jeg hadde i Hunter Group, så er jo disse... Ikke investeringsråd? Nei. Jeg er ikke der lenger da, men så vet jo jeg at de beste på produksjon av grønne maritime skip, de hører ikke til i Norge, de. Men kanskje alge, kanskje, jeg vet ikke. Hva tenker folk der ute? Neste. Industriell programvare, over til deg, Alf. Industriell programvare? Jeg leste programvare, tenker jeg. Den er jo veldig... bred da, industriell programvare, tenker man programvare til liksom fabrikk eller, altså, jeg ser på det er forskjellige
programvare, ok, det tyder jo i hvert fall på at det er software og det ikke er hardware, men du sier industriell, så høres det ut igjen som det skal plugges på liksom noe fabrikk-lignende saker da. Jeg tror vi kan bli veldig god på software, jeg kan sikkert bli god på det da, ja, kanskje det, men det er veldig mye smarte mennesker der ute, både i USA og India har veldig mange utviklere, så hvorfor hvorfor vi skal ha en edge, sant? Og det, der igjen, da måtte jeg lese, nå fant jeg dette her ja, 20 minutter før podden, og det er 100 sider liksom, så jeg måtte prøve å jobbe, og så måtte jeg begynne å drikke vin, og det er 10 minutter før godt betalt, ja, ja. Forbrukerplattformer, plattformer for forbrukere da, neste, cirka, nei da. Forbrukerplattformer, det er jo det Horde. Ja, og der er vi helt selvfølgelig en edge, for vi har jo Horde. Men hva er en forbrukerplattform? Står det noe om det? Ja, det gjør det nok. Da må vi ta på pause. Okay. Nei, det har vi ikke hatt for vann å gjøre. Ja, for er Amazon en forbrukerplattform? Altså, en forbrukerplattform er en plattform som kun matcher konsumenter med andre konsumenter, eller kan du ha produsenter og konsumenter? Jeg ville jo tenkt at det er det siste. Eller at når det er en forbrukerplattform, sånn som de har ordlagt seg, så er det ikke veldig mange regler for hva det skal kunne være. Ja, men altså, Facebook er jo en plattform for forbrukere, men det er jo også for altså, der er jo, ja, forbrukerne er både produsenter og konsumenter da, og så har du liksom bedrifter som kobler seg på for å... Opera, hva er det for noe? Det er software, det er nettleser. Ja, er det en plattform? Nei, det er nettleser. Det er mer software enn jeg kalte det da. Ja. Jeg bare jobber her. Hvis ikke Opera gjør noe annet nå, det vet jeg ikke. Sirkularitet, det er neste. Sirkularitet, altså sirkulær økonomi. Sirkularitet. Er det med sirkulær økonomi å gjøre? Ja, hvorfor ikke? Ja, gjenvinning, kanskje på siden. Ja, gjenvinning. Ja, men der har vi faktisk noen spennende selskaper, vet jeg, her i Bergen nå. Da tenker vi på, jeg tenker på to, StrongPoint, og hva det heter det der alle ble så rik på, den nye panteautomaten. Tomo. Tomra, ja. Tomra. Mm. Ja. Og så har du, nå kan jeg ikke, jeg kan ikke mye om de selskapene, men du har jo selskapet her i Bergen, så de heter vel Waste IQ, men nå heter de vel Carrot. Som også jobber med, jeg har ikke satt meg inn i det, men i forhold til det jeg ser på LinkedIn, så ser det jævla spennende ut. Folk er i hvert fall veldig giret på det når det kommer noe derfra. Er det et selskap? Søppel kan bli kult. Det, ja, et selskap jeg investerte i, gikk på kjempetap, het Agrinos. Var storebroren til Siv Jensen som var leder igjen. Og du tenkte det er politisk innflytelse? Nei, når jeg kjøpte var ikke han det. Men de drev med sirkularitet, eller gjenvinning av rekeskall til gjødsel, da, og hadde en kjempeavtale med blant annet Meksiko, så viste det seg å være luft. Ja, men for du har jo også, forbruker og sirkularitet, Thais. Det er jo selge de gamle buksene dine. Nå må du tegne Finn, da. Til... ja, Finn også. Ja, da ble det veldig vitt da. Ja. Videre. Havbruk. Havbruk, det den så ikke jeg kommer. For det er jo den nest største næringen i Norge i dag. Av en eller annen grunn har jeg ikke tatt med den tre stunden. Men ja, det er jo kjempespennende. Jeg tror jo det at det har en vanvittig fremtid. Du har altså en food ratio der, som er på det beste 1-1. Altså av 1 kilo mat du gir, får du 1 kilo fisk tilbake. Hvordan går det an? For det ligger veldig mye næring i sjøen. Eller de aller beste er faktisk under. De er på 0,8. Kanskje du bare sier sånn? Noen av fiskene spiser de andre fiskene sin bæsj, så blir de... Næring i sjøen, ja, som de tar gjennom gjæl og så videre. Ja. Mens på kylling har du vel 1-2, ja, 2-3. Altså, og på kjøtt har du 40-1. Ja, du er vel på 80-90-100. Altså på rødt kjøtt, da. Ja. Og gris er du på 1-10 eller noe sånt. Ja. Roughly. Som hobby laksefisker.
Ja da, så har ja, da, jeg, det er ingen som bryr seg om det i det store bildet. Vi produserer altså omtrent i Norge da, nå da. Omtrent litt under halvparten av verdens laks i Norge. Vi eier produksjonen av 65-70% av verdens laks. Og det, jeg husker når det var sånn 40 for 10 år siden, tenkte ingen kan, altså dette kan ikke gå oppover da. Men nå kommer det til å gå oppover, og det kommer til å gå videre oppover. For det at, bare se, bare kjør rundt i landet og se de sinnssyke prosjektene vi har gående nå for at, at vi skal få produksjon på land. Men også i sjøen, han skal ikke forsvinne fra sjøen, vi skal bare fylle på land. Du har altså i, ute i Eivindvik i Gul kommune, drives det nå med en fabrikk som er over en kilometer lang, 200 ansatte. Altså det er så 200 ansatte? Ja, men det er jækla mye da. Det, altså du trenger jo ikke en ansatt for å stå og klappe hver fisk. Det er bare se størrelsen av det byggeprosjektet, og det er nesten ikke snakket om, sant? Mm. Fordi at havbruksnæringen er så sinnssykt rik nå etter mange år i sånn profittsyklus, at de kan bare kaste penger på sånne prosjekter, trenger ikke å få media med seg. De bare gjør det, sant? Mm. Og dette skjer overalt. Men hvorfor, det er jo mye, det er jo latt, det er veldig mye bra, men du får jo mye kritikk med disse mærene da, som er inne blant fjordene. Sant? Ja, ja, mye dritt ut og går. Men vi begynner å bli veldig bra da. Ja, men hvorfor, dette kan du svare på sikkert, hvorfor kan ikke man plassere disse mærene langt ut på havet? Langt? Ut på havet? Jeg gjør jo det. Ja, kanskje. Vi har jo gitt masse konsesjoner, men det krever det. Altså, vi har ikke fått ordentlig til den, og SalMar har disse kjempemærene sine som ligger ute av oss. Havmerd 1 og 2 kan gå og søke hvis man... Det var veldig kjent navn. Jeg tror det er noe sånt det heter. Det er noen år siden jeg jobbet dypt inn i dette. Det er faktisk bare ett år siden jeg jobbet med det. du har, hvis du går utenfor Stokmarknes, så har du et monster som ligger der og flytter på seg. Altså det er... Vi leder bare ikke verden på dette. Vi er liksom suveren på oppdrett av laks i verden. Sånn som i langrenn. Akkurat som i langrenn. Ja. Nei, men jeg tror det blir kjempestort. Der ligger det masse penger. Det ligger masse penger der allerede, sant? Ja. Og så det siste, turisme. Turisme. Yes, takk for inn. Ja, turisme. Det er litt sånn Gran Canaria, lever av turisme, det er ikke liksom... Ja, men det kommer noen kjip inn i en fjord, og så begynner alle å klage for det at folk beiser i hagen de, så vi har ikke infrastrukturen på plass. Ja. Jeg er jo halvt rolending, så det er alltid noen der ja, inne som... Der er det sikkert også litt klaging. Ja, det er jo altså Flom der inne i Aurland har jo tjent veldig gode penger på det, og det er jo mye verdier som skapes der, men det er jo klart noen bønder også som synes at det her med disse skipene er forferdelig, og litt på grunn av forurensing, og litt på grunn av sikkert at de bare... Jordbruk er altså ikke på denne listen. Nei, det var ikke overraskende. Ja. Nei, men det er jo artig med Flom, for de klager jo hvert år det er mye turisme, og når det var korona så klaget de fordi at det ikke var turisme. Ja, altså, og helt ærlig, hvem er det som driver jordbruk på Vestlandet? Altså opp langs fjellet her? Sau. Ja, vildsau. Ja, kan du klassifisere det som jordbruk? Altså? Nei, vi har jo noen... Hvis du kjører innover mot Vossøren, og du ser disse garene som ligger i faen med 30 ja, graders ja, helling, sant? Men du vet jo hvorfor det er der fortsatt, sant? Dette her handler jo subsidiert. Om... Jo. Ja, det handler jo liksom før vi begynte med andre ting, så hadde du jo denne splitt jord-greien... Sikkert noen som tar med på dette her også, da. Men hvor hvis du hadde 4 barn, så skulle de dele den jorden. Ja. Altså, det var jo derfor man fikk odelsbarnet, sant? Fordi at man ikke skulle sitte med en knøtt liten lapp hver og sult i helg og sånn, ja. Men turisme, ja da, det er klart, man kan jo selvfølgelig legge mye penger i det og få det til å fungere, da. Jo, men vi er også et høykostland, så du skal ha ganske rike turister. Det er jo sikkert masse kineser, altså sånn. Hurtigruten får jo det bra til. Ja, og vi kan jo, siden vi ikke har så mye plass å tilby disse turistene, så kan vi liksom skimme toppen og ta de aller rikeste, da. Ja. Du er ikke fra Nigeria, reiser på Norges ferie, eller fra...
Med mindre du en av de som har millioner av millioner å gi vekk, da. Men altså, hvis du bor i et asiatisk land, også, sant, hvor du tjener $1,000 i måneden, sant, så reiser du til Norge og bruker Alpensoftis. Hva er turistene som legger fra seg minst kroner i Norge per reisedag? Hvem det er? Tyskland. Er det riktig? Og svenskene. Hvem gir mest? Kineserne. Japanerne, ja. Japanerne. For de har noen greier med, hvis du gifter deg under nordlysområdet, eller ser nordlyset på bryllupsreisen, så liksom går det deg vel i livet, da. Sikkert ikke bare derfor. Det høres ut som noe vi nordmenn har funnet på for å få det til, da. Ja, det er godt mulig i så fall, da. Tjakk trekk. Eller han samme som bare er dette. Ja, det er det. Men oppe i nord, så sier jeg det, at hvis du plystrer under nordlyset, så går det deg dårlig. Oi. Ja, warning. Shoutout til Henrik Andreasen. Men greit. Det tror jeg var det vi rakk for denne gangen. Jeg håper det var interessant. Jan Tore, dette tror jeg er en av de beste episoder noensinne. Less is more. Så, nei, men for spøk til alvor, Jan Tore var en av de uheldige covid-offrene på denne podcasten, denne episoden. Vi håper han kommer sterkt tilbake neste uke. Ja, det tror vi han gjør. Han kommer i hvert fall tilbake. Takk for oss. Hei, hei.